Når det oppe på natta, hvor masse andre folk oppe på natta? Jo, alle de andre som i Bombearbeiderpartiet. Ja, ja, jeg vet, men de treffer du ikke face to face. Nei, nei, vi møtes bare på nett, veldig sosialt på nett. Hvor sosialt det? Litt usikker på. Folk skryter at det så innmari sosialt å være, være på nett. Jeg tror det et eller annet med den personlige kontakten som også litt viktig. Fordi det ekokammerne hvor alle mener det samme som deg og like trollete. Så det å få avstemt ideene sine i møte med andre mennesker, det tror jeg ganske avgjørende. Den største predikatoren for å ta livet sitt eller være deprimert, det isolasjon. Så jeg spør han, hvor mange mennesker møter du i uka? Så jeg, det egentlig bare deg. Også hun dame som øver på, på jokeren. Men vi snakker ikke sammen. Kona mi, hun sier til meg, hvis jeg for mye sammen med deg, så blir jeg deprimert. Jeg nødt til å møte andre folk. Jeg tror det å bare snakke med meg faktisk induserer depresjon. Så jeg tror du kan bli mer deprimert av bare å prate med meg. Så du nødt til å være sammen med andre.